velkommen til min YouTube-kanal. Jeg heter Camilla, og du ser på Camillas yoga. I dag skal jeg lære dere å slå hjul. Og da er det viktig å huske på noen av de reglene som vi har her i barneyoga. Og det er konkurransefritt. Ja, det betyr, det er ringfingerregelen, ikke sant? Ringfingerregelen her, det er konkurransefritt. Det spiller ingen rolle om du kan eller ikke kan dette her. Men hvis vi ikke øver, så får vi det heller aldri til. Og jeg er sikker på at alle sammen kan få til å slå hjul. Ok? Jeg hadde ikke lært bort å slå hjul hvis ikke jeg hadde trodd at nettopp du kan få det til. Ok? Så. Og så er det en regel til som er ganske viktig, og det er lillefingerregelen. Og det er, gjør så godt du kan. Når vi gjør så godt vi kan, og vi ikke er så strenge med oss selv, og vi bare øver og øver og øver, så til slutt så får vi det til. Så, da er det bare å hive seg ut. Og så begynner vi. Når vi skal slå et hjul, så starter vi med å enten stå oppreist eller stå litt bøyd i knærne. Og hvis jeg spør dere nå, hva er det viktigste når vi skal slå et hjul? Det veldig mange barn sier til meg, er at det er viktig å strake bein. Men det stemmer ikke helt. For det viktigste når vi skal slå et hjul, er å strake armer. For hva skjer dere hvis jeg står opp ned og bøyer armene mine, da faller hodet mitt ned i gulvet. Og det er ikke spesielt deilig. Så det er viktig at jeg har strake armer. Ja. Jeg starter med å stå den ene veien. Hvis du er usikker på hvilken vei du skal stå, så prøver du begge veier, og så ser du hvilke du liker best. Og så fortsetter du å øve. Nå starter jeg med ansiktet mot deg. Ok? Det betyr at fingrene mine skal mot veggen. Så ansiktet mitt er mot der, jeg setter fingrene ned, og nå skal jeg hoppe fra denne siden av hendene mine til den andre siden av hendene mine. Er dere klare? Klar, ferdig, gå! Ok, vi prøver en gang til. Ansiktet mot deg, fingrene mot veggen, og en, to, tre, hopp! Ja, det er første steg. Hvis du synes at det er litt vanskelig, så kan du pause denne videoen. Prøve fem ganger til. Når du har prøvd fem ganger til, så kan du trykke på play og fortsette videoen sammen med meg. Neste steg når vi skal slå et hjul, er ansiktet er jo da mot deg. Fingrene er mot veggen, men i stedet for å hoppe og lande med ansiktet mot veggen, så skal jeg lande med ansiktet mot deg. Så dette vil se omtrent sånn her. Ansiktet mot deg, fingrene i gulvet, og så lander jeg med ansiktet mot deg. Supert! Vi prøver en gang til. Stå med ansiktet mot deg, fingrene mot veggen, og jeg hopper og lander med ansiktet mot deg. Hvis du synes at dette her er litt vanskelig, så trykker du pause på videoen, og så prøver du fem ganger. Når du har prøvd fem ganger, så kan du presse play, og så kan du fortsette. Men husk! Det er ikke sikkert vi får til alle stegene i dag. Og det er heller ikke meningen. Det kan hende at vi må gjøre steg 1 eller 2 litt flere ganger i løpet av et par dager. Og så plutselig får vi det til, og da er vi klar for neste steg. Så steg nummer 3. Det er å få litt mer høyde på hjulet vårt. Så det betyr at jeg skal sparke litt mer ifra med beina mine. I det jeg skal ut. Så tidligere så har vi startet
med føttene og hendene i gulvet. Nå skal jeg starte med å ha hendene litt vekk fra gulvet. Jeg skal sparke fra og lande med ansiktet mot deg. Hjulet mitt er fortsatt ikke så veldig høyt eller stort. Det kommer etterpå. Så hendene mine er litt over gulvet. Og jeg sparker i det. Når vi nå skal få hendene litt over gulvet, så skal jeg også begynne å tenke på hvordan føttene mine står. Den foten som står nærmest dit jeg skal, den vrir seg, den åpner seg, så tærne peker dit jeg skal. Ja. De andre tærne peker cirka fremover her, eller litt på skrå. Så jeg bøyer fortsatt i beina mine, og i det jeg skal komme over nå, så har jeg hendene litt opp i luften og sparker over. Det som er viktig, og som jeg vet at mange gjør, er at vi lander på knærne, og det gjør vondt. Så hvis du lander på knærne dine, så fokuser på å lande på tærne dine. Og det vet jeg at alle klarer, og det betyr bare at vi må konsentrere oss enda litt mer. Og det får du til. Så. Ansiktet mitt mot deg. Nå har jeg kommet til steg 3, så hendene mine er litt vekk fra gulvet i det jeg sparker ifra. Steg nummer 4. Det som skjer med kroppen min nå, er at i stedet for å gå som en regnbue over sånn, så er regnbuen min litt sånn flat, og så går jeg mer rundt her. Det betyr, følg med nå, jeg sparker beina rundt her. Og går. Men egentlig så vil jeg ha beina opp i taket og komme rundt, så jeg vil se sånn her ut. Ja. For å få til det, så må vi tenke litt oppover med beina. Og jeg skal tenke at dette bakste benet mitt her, det skal tegne en halv sirkel. En halv sirkel er jo da en halv runding, ikke sant? Tegne opp i taket. Så. Hendene mine er litt fra gulvet. Dette benet her skal tegne en halvsirkel. Bra jobba! Steg nummer 5. Spark ifra. Spark ifra med det siste benet vårt. Så, ben nummer 1 tegner en halvsirkel. Og ben nummer 2 skal spark ifra. For å gi meg fart til å komme rundt. Så, la oss gå igjennom. Hendene litt over gulvet. Nå vet jeg at ben nummer 1 skal tegne en halvsirkel. Ben nummer 2 skal sparke ifra. Og det vil se cirka sånn her ut. Spark! En gang til. Og... Yes! Kult! I denne videoen er at også det siste benet skal tegne en halvsirkel med tærne rundt i lufta. Jeg starter her, hendene litt over bakken, så jeg skal tegne en halvsirkel her, sparke fra her, og tegne en halvsirkel med det siste benet mitt. 1, 2 og... En gang til. 1, 2, og... Yeah! Kult! En gang til. Siste gangen nå. Klar, ferdig, gå! Woho! Når du har kommet deg til det siste steget, så jobber vi bare med å tegne mer halvsirkler, sparke mer ifra, og virkelig få fart i den vi går rundt. Og til slutt så kan det hende at hjulet vårt ser cirka som her ut. Her er et par ting som det er superviktig at vi husker på når vi øver på å lære oss noe nytt. Og det er at ingen lærer noe på ett forsøk. Vi må gjøre det flere ganger. Og en veldig god venn av meg sa en gang
Når du skal lære noe nytt, så må du prøve 10.000 ganger. Når du har prøvd det 10.000 ganger, først da kan du bestemme deg for om du klarer eller ikke klarer det du prøver å lære deg. Fordi når du har prøvd 10.000 ganger, da kan jeg love deg at du får det til. Så husk, gå steg for steg når vi skal lære oss å slå et hjul. Og så etter hvert så tar vi et stort hjul med både strake armer og strake bein. Men det kommer etter hvert. Jeg håper du kan kose deg de neste dagene med å lære deg å slå hjul. Vi har masse god tid til å øve på å slå hjul. Og hvis du ikke har plass innendørs, så kanskje du kan få lov til å gå ut i en hage eller en park sammen med mamma eller pappa eller noen andre i familien og øve på å slå hjul. Tusen takk for at du så på. Vi ses i neste video. Ha det!